Som detaljhandel så har du utrolig mange forskjellige stillingsprosenter, mange forskjellige ansettelsestyper i butikk, og det gjorde at vi trengte en bedre timeregistreringssystem enn det vi hadde. Mitt navn er Rita Bondesson Børke. Jeg jobber som HR-direktør i Mestergrad. En typisk arbeidsdag for meg er veldig variert. Det er mye forskjellig som skjer. Det er selvfølgelig mye møtevirksomhet. Det er mye som skjer via PC. Det er mail som skal besvares, det er artikler som skal leses, det er notater som skal skrives. Mestergrønn er Norges største blomsterkjede. Vi har per i dag 126 butikker og ca. 1400 ansatte. Queenix er et flott nettbasert timeregistreringssystem som gjør det enkelt både for medarbeider og leder å holde kontroll på timene. Queenix brukes av alle lederne våre. Det brukes av lønningsavdelingen og har vært i bruk nå i litt over et år, halvannet år cirka. Jeg får veldig mye tilbakemeldinger fra lederne ute i butikk på at appen er helt suveren. Og for en kjede som har én PC på bakrommet i hver butikk, og de bakrommene er små, så er det helt uvurderlig for våre butikkledere å kunne håndtere mest mulig via telefonen og på appen, og når de selv vil. Jeg liker Queenix kjempegodt. Det er veldig fleksibelt. Det er enkelt å komme til overalt. Det kommer stadig nye funksjoner, eller forbedring av de funksjonene som ikke fungerer optimalt. Og det er jo kjempebra. Der hadde vi også tidligere et system som de måtte vente 15 minutter fra vi hadde låst opp til de kunne korrigere, og så tok det 15 minutter før vi fikk det tilbake. Så det er klart, det sparer tid. Og alle jeg har pratet med så langt sier at det har blitt så mye bedre, det har blitt så mye mer effektivt, og de ville aldri gått tilbake til det gamle.